Arne Bilkvam spiller bekk I denne kampen sammen med 40 Paul Kristiansen I første femrenn, Petter Thoresen. Han stiller til start, det blir altså ingen karantene for ham etter denne lille ugne situasjonen mot Rune Gulliksen I TIK-kampen. Og det som nesten støtt og stadig Espen Knudsen og Marius Rath som fyller opp første rekka sammen med Reven Thoresen. Annen formasjonen til VIF bekkene, nummer 39 Jon Magne Karlstad, 27 Jaromir Latal, et meget habilt bekkpar. Og så da, 23 Carl Gunnar Gunnarsen stiller, han var det spørsmålstegn ved før denne kampen. Det gikk snakk om at han var skadet, det han altså ikke. Han stiller sammen med kapteinen 36 Roy Johansen og 29 Tom Johansen, bror til Stig som altså spiller på Storhamar. Og tredje formasjonen, 45 Eddie Jensen, 28 Vegard Barli, som vi ser spiller bekk her nå altså. Og foran der 32 Askaut Mo, 33 Øystein Olsen, 21 Erik Tveten. En formasjon, stinn av ungdom og pågangsmot den tredje femmeren til VIF. Bra, ja, Roy Johansen, assisterende kaptein hos VIFs hockeylag. Tor Eggen, han kommenterte akkurat dette med ungdomlig pågangsmot han og rutine I Vålerenga-laget. Dette en ubetinget styrke framover, eller tror du at disse unge gutta nå begynner å bli veldig slitne etter hvert som serien strider med? Vi har kjørt bra trening gjennom hele sesongen og prioritert kondisjonstrening, så jeg tror ikke at de vil dette lasse. Når det gjelder sammensetningen av laget vårt, så tror jeg det perfekt. Raske, kjappe, meget spillestugne ungdommer og passe rutine. Så på den siden så ser det bra ut. Dere har jo gått på en del tap den siste tiden. Sist dere møtte Storhamar så tapte dere faktisk 2-1. Et Storhamar-lag I dagens utgave bør vel ikke by på store problemer her I kveld? Nei, hver kamp vanskelig nå I og med at vi har ligget på topp av tabellen hele sesongen. Så vi hele tiden I forsvarsposisjon. Og når det gjelder Storhamar-laget så vel de bedre egentlig enn tabellsituasjonen tilsier. Men det klart Storhamar mye vanskeligere på Hamar enn her I Oslo. Spesielle spillere dere frykter på Storhamar-laget foran denne matchen? Sånn som jeg ser på Storhamar-lag, så har de mye bra spillere. Vi har Erik Kristiansen, Stig Johansen, Patrick Eide med flere. Men det har vel ikke fungert som et lag I år. Men det klart, de slår til innimellom. Og spesielt hvis ikke vi på alerten, for å si det sånn, hele kampen gjennom. Men med to poeng her I kveld, da Vålerenga seriemestere? Nei, det litt tidlig. Med to poeng I dag så trenger vi en seier til, og den skal komme og Furuset på søndag, da vi seriemestere. Men litt av styrke for å komme tilbake til det med Vålerengas lag I år, at vi har tatt en kamp av gangen, og at vi har en trener I Geir Myhre som hele tiden setter krav til spillere, slik at vi ikke har muligheten å hvile på laurbæra. Og når vi sier at vi har hatt mange tap, så har vi ikke hatt det. Vi har hatt et tap innimellom I kamper hvor motstanderlaget har hatt en god dag og spilt bra. Vi har ikke I denne sesongen gjort noen dårlige kamper, bortsett at vi har kanskje kommet bak I målprotokollen. Carl Gunnar Gunnarsen, han ble meldt skadet han foran dagens kamp, men jeg ser at han varmer opp ute på isen her. Ja, Carl Gunnar skal spille på sin vante plass. Han har en muskelstrekk, men han velger å kjøre. Og det klart, det også litt av styrken at alle spillerne kjører for fullt, tross de småskader. Men så må det bare være så tett som kampene kommer denne sesongen her. Ja, takk for dere. Da ønsker vi dere lykke til, og jeg setter over til Tor igjen. Takk skal du ha. Underpasningen. Rath stikker I midten. Espen forsøker å gå inn selv. Legger en, det bra! Det sånn det skal være. Det klart hvorfor Arne Bilkvam ligger der. Han vet at pucken kommer fra Sjampo. Og så mister Storhamar markeringen. De markerer ut førstemann, og de markerer ikke ut Arne Bilkvam som annenmann. Og dermed så kommer passningen fra Sjampo. Og en backhand fra bak Storhamars mål til Kølla. Og Arne Bilkvam, og dermed står det 1-0 så her. Her Sjampo. Så sent legger han igjen. Storhamar markerer ut førstemann, som Marius Rath. De markerer ikke ut Arne Bilkvam, så står det 1-0 til VIF. Etter 1 minutt og 57 sekunder av den første perioden. Ja vel. Skitt. Får vi se. Det 40 sekunder igjen. Storhamar en mann utvist. Marius Rath legger igjen, og der kommer avslutningen. Og det 2-2. Og det Arne Bilkvam som skårer nok en gang. Og dermed så har Arne Bill skåret begge VIFs mål I denne første perioden. Ja, det gikk altså bare kun få sekunder fra Storhamar fikk en utvisning til VIF kunne benytte seg av sitt overtall og utlignet til 2-2.
Og det er altså bare 35,5 sekunder igjen av første perioden. Og det er ratt til Bilkvam. Svein Harald Arnesen slider og går ned til venstre. Skuddet kommer til høyre. Se på denne passningen fra ratt. Disse gutta kjenner hverandre så godt. Snakket om Majorov og Makarov rekker og sånt nå. Det er jo det. Denne rekka med Petter Thoresen, Marius Ratt, Espen Knudsen, Arne Bilkvam og så videre er blitt etter hvert. 2-2. 35. Storhammar tar pøkken. Vi slapp seg litt grann tilbake der. Espen Knudsen ligger som bekk bak. Her er Ratt mot Petter Thoresen. Her kommer Viff. Arne Bilkvam får helt fri framferd. Arne Bilkvam gjør hat-trick for sin del i denne kampen. Skjær inn fra høyre i et tempo som vi sjelden ser Arne Billy. Der er han helt fri, og så skårer han. Det står 3-2 til Vålerengen etter 1 minutt og 57 sekunder av den andre perioden. Så her har Bilkvam fått passningen fra Marius Ratt. Storhamars forsvar er langt unna. Arnesen går ut til høyre bildet her. Der kommer pøkken mellom bena på den godeste Svein Harald Arnesen. 3-2 til VIF. Alle tre VIF-skåringer ved Arne Bilkvam. Altså ingen skåring. Her, Storhamar, er det en 2-mot-1 situasjon. Setter dere fart, Stig Johansen ligger foran. Der er Stig Johansen, og det er 3-3. Praktfull kontering av Storhamar. Stig Johansen er altså målskårer, og så står det 3-3. Arne Bilkvam som skyter altså, legger han. Pang. Litt over, litt utenfor. Ingen ved siden, som det heter i gamle dager. Og langt i denne ishockeykampen har helt klart vært Vålerengas tremålsskårer, Arne Bilkvam, nummer 31. Her står Bill og Tom, det er jo bare å ta et par ord med ham selvfølgelig. Ja da, Arne står ved siden av han, og Arne, det er vel en stund siden du har skåret tre ganger i åpningen av en kamp? Ja, i åpningen av en kamp, men har det hendt jeg har skåret tre før, men det begynner å bli en stund siden. Litt uvant i bekkposisjon også vel? Nei, nå har jeg spilt bekk i hele år, så nå er det ikke uvant lenger. Du spiller sammen med disse unge gutta av og til ut på her, sammen med Shampoo og Marius Rath og så videre og så videre. Den første passningen kom faktisk fra Marius, inspirerende å spille sammen med disse eminente teknikerne. Ja, det gjør jeg. De er veldig bra spillere, men det gjelder at hele laget fungerer også. Ja, dere ligger faktisk under 4-3. Er VIF ut av form? Nei, vi er litt tunge om dagen, vi er det, men vi får prøve å dra i land. Sluttresultatet blir? Nei, vi vinner. Tøkk og time. Passning mot Olsvik, som altså skåret det siste målet for Storhamar. Han blir markert ut av Paul Kristiansen. Da vi se. Går det i ball for superformasjonen til VIF? Ja, det var ikke noe særlig bedre. Her er Espen Knudsen, finter seg fri, der er han flink til, og der kommer skåringen. Og det er Marius Ratt som får passningen fra Espen Knudsen. Og det er en klar personlig feil i Storhamars forsvar som fører til denne utligningen for VIF og Marius Ratt. Etter bare 2 minutter og 40 sekunder av tredje periode. Her har tabben kommet. Er det Vladislav Voltsek Trot som gir bort pøken til Espen Knudsen. Han finter og drar og presenterer dragninger og så til slutt en passning. Se her, markerer han skudd. Der er Marius Ratt fri. Og sånn gjør man det i læreboka, og slik gjør man det i VIFs superformasjon. Bra. Han spiller altså mye den godeste mandag. Stig Johansen og en voldsom skudd og en voldsom redning av Jim Martinsen. Den pøkken, den så jeg ikke i det hele tatt. Fra den forlot kølla til Stig Johansen, til den satt i snapphansken til Jim Martinsen. Her. Og Stig, det er 4-4 mot gamle lagkammerater i VIF. Hvordan skal dere klare å holde dette, eller eventuelt prøve å vinne? Nei, jeg tror vi må spille enkelt i egen zone og prøve å kontre på dem. De er såpass flinke med pøkken i våre zone, så vi må få prøve å bryte dem høyt opp og så kontre på dem. Det tror jeg er resepten som katter. Det ble en scoring i dag også. Ja, det var gøy det. Særlig på gammel forbilde, holdt jeg på å si. Alt er gøy å score på gym. Ja, det er borte. Her ser vi VIF-boksen med Geir Myhre til høyre. Her er det vel bare en av de faste som er borte, og det er tjekkoslovakiske Lubos Sikela. Han er skadet og stiller ikke opp. Ellers så skal det grøvste være på plass. Det blir jo litt god av at angriperne på motstanderens lag er dårlige også. Kommer VIF igjen. Ordentlig flaks er detter en Storhamar forsvarer. Og der kommer Vegard Barli. På gå fra egen zone og fører VIF i ledelsen med 5-4. Vegard Barli som altså spiller bekk i denne kampen.
Går med seg Apeberg og får med seg VIP-publikummet. Her ser vi en av hovedsponsorenes publikum. Vegard Barli er altså målskårer. Se her. Og det som skjer til venstre på bildet nå, det er at en av bekkene til Storhamar, jeg tror den er Bjørn Eide, faller. Og så er plutselig åpningen så svær som en låvedør for Vegard Barli. Og han gjør det han skal gjøre. Setter den opp til høyre for Svein Harald Arnesen. Se der, Bjørn Eide har vært nede, og dermed så er åpningen der. Og det er jo uflaks for Storhamar, men det er jo bra gjort av Vegard Barli. Enkelt for vi får demme opp også. Den er fin fra Øystein Olsen mot Erik Kristiansen. Ser altså ikke dommeren. Det er sånn at Arnesen står. Vi ser om de klarer å få til en blokkering der nede, hva som skjer da. Men VIF kommer tilbake. Nå må dere spille fort. Nå er det 2-1. Ratt ligger motsatt, får pucken der. Og så venter han inn på neste mann. Og der har vi superrekka og superformasjonen igjen. Espen Knudsen heter denne mannen som punkterer denne kampen mellom VIF Hockey og Storhamar. Oi, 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 som de spiller disse gutta. Og da har de stått for det grøvste av det som har skjedd. Og bare se på hvordan de fungerer i denne scoringen. Og Apeberget hygger seg selvfølgelig. Her kontrer de igjen 2-1 situasjon. Her ligger Ratt og ser han alene med Arnesen. Venter i neste mann. Dette er jo russerhockey på sitt aller, aller beste, som russerne ikke selv klarer å gjøre bedre. Se på Ratt. Alle tror han skal avslutte. Neida. Der kommer Sjampo. Og der står det 6-4 til VIF over Storhamar. Med 41,9 sekunder igjen å spille. Sekunder igjen. Det er bare å fyre løs. Ja, det var flott, Gett. Nå ryker de to ut. Det er fint. Øystein Olsen. Han er på fornavn med det grøvste av utvisningsbokser i ishockey Norge. Slik skjer altså det. Da er det 4,7 sekunder igjen. I perioden så må jo det være fortjent, men stadion gjør til Storhamar, som henger med altså i store deler. Men skal man sette sammen en og en spiller, sette en og en spiller opp mot hverandre, så bør jo vi være et sterkere lag enn Storhamar, og bør jo også ha et skille mer å spille for og være mer motivert enn Storhamar er i en slik kamp. Og når det gjelder seriemesterskapet, så er det altså status quo mellom VIF og Furuset som møtes på søndag. Kom igjen, Tom! Ja, Geir, Tor Eggen sier det er status quo i forholdet mellom Furuset og Vålerenga når det gjelder seriemesterskapet, men jeg har lyst til å si gratulerer med seriemesterskapet, jeg er Geir Myhre. Nei, jeg føler at det er alt for tidlig. Det er tre matcher som står igjen, og først nå på søndag har vi Furuset her nede, så dette er helt åpent. Det var fryktelig tungt utpå her i en del, spesielt kanskje i midtre periode. Hva skyldes dette, Geir? Nei, for det første så er det uvant luft her. Det er dårlig is. For det andre så begynner laget å bli litt preget av stundens alvor, faktisk. Det begynner å knyte seg litt. Det blir nerver. Og hadde det ikke vært for at vi fikk det 3-3-målet ganske tidlig her, så, eller 4-4 var det kanskje, så hadde vi fått trøbbel. Men nå fikk vi Elvis det, og da begynte jeg liksom å håpe at det skulle gå vår vei. Hvordan skal du, jeg vil si, få tilbake formen igjen foran de avgjørende kampene? Skal dere legge dere på ryggen og hvile fremover, eller blir det å kjøre trening som vanlig? Nei, det vi skal vite er at vi gjorde en kanonmatch i Stjernehallen nå på søndag. Og det er klart det at det er lettere for oss å spille mot de gode motstanderne enn at de skal gå ut og dominere en kamp mot presumptivt svakere motstander, hvor det er forventet at du vinner. Det er i de kamper vi kanskje har størst problem. Så jeg regner med mot Furuset, så blir det en annen type åke, og det blir enklere for oss å spille. Denne superrekka di med Marius Rath, Espen Sjampo Knudsen og Petter Thoresen, det er en herlig kombinasjon. Ja, sånn som det blir i dag, så er det jo den femmeren som avgjør matchen. Vi får bare takke og bukke og si at det gutta er kjempebra. Gratulerer nok en gang, Geir. Jo, takk for det. Ja, da beveger jeg meg over til kaptein, ja, Petter Thoresen. Vi venter på tredjemann i denne superrekka. Tor Eggen, han snakker hele tiden om russerekka, og sammenligner dere med den Makarov-rekka. Hva sier du til det? Ja, det er å ta i litt, men det er moro å score så mange mål da vi har en tung dag, for vi er sliten alle sammen, og vi går liksom og venter på et slutspill bare nå. Men tidvis så må jeg jo ha lov til å si at det spillet dere leverer ut på her, det faktisk glitrer da. Ja, de er to fine teknikere, og jeg følger opp, så det ser bra ut noen ganger, tenker jeg. Ja, Espen, du er med oss, du også. Skal få lov å komme litt nærmere kamera her. Det ble en goal i dag også, selv om han kom helt til slutt. Ja, han gjorde det. Det var en herlig passning fra Marius, så det er oppe et mål.
Du begynte med en lekkerbisket allerede fra starta. Du leverte en nydelig backhandpassning til Arne Bilkvam. Så du Arne Bilkvam der, eller var det reflekser i bakhodet som gjorde at du fant ham? Nei, jeg så han ikke akkurat når jeg spilte pucken, men jeg så han rett før han gikk innover i zonen, da, så jeg bare sjansa på å spille han ut på første stolpen, og der var han. Det virker som disse bevegelsene dere har ute på der er rett og slett automatisert. Hva gjør dere på trening? Kanskje publikum er interessert i å høre det for å få til dette spillet? Nei, på trening så pleier vi å være dårligst, så jeg vet ikke, det er i matcha som vi greier å motivere oss. Det pleier som regel å gå bra. Gått litt tungt i siste, men løsnet i dag, ja. Er det spilleglede dette da, Peter? Ja, det er jo det. Det er jo tre stykker med fin spilleforståelse og god skøyteteknikk, så da blir det bra ishockey der. Trener Geir Myhre, han var veldig reservert, og jeg sa gratulerer med seriemesterskapet, men det ville han ikke høre på. Hva mener lagkapteinen nå? Er seriemesterskapet i havn, eller er det åpent enda? Nei, jeg vil gjerne ha to poeng til, i alle fall. Tar dem helst mot Furuset til søndag. Og da har Espen Schamp og Knudsen tenkt å score et par ganger? Nei, jeg får prøve på det. Det er sånn som kommer. Ja vel, lykke til begge to, og så får vi se om seriemesterskapet er i havn eller ikke allerede førstkommende søndag. Blir nok det. Takk for det.